Monkeyface, er han sterk? Det finner vi ut. Hei hei, og velkommen tilbake skal dere være. I dag har vi gleden av å teste en chili jeg aldri prøvd før. Det må jeg egentlig aldri hørt før egentlig om. Det er Monkeyface. Eneste jeg hadde lest om nå i ettertid, det er jo stad. Og så har vi fått hørt at det er første chili en chili Klaus prøvde. På kamera. Og så har vi hørt at den skal være moderat i heten. Så det er jo. Da får vi bare smaken. Men jeg synes det var veldig interessant å prøve denne her sånn. Jeg fikk tak i det her gjennom en chili-gruppe på Facebook. Det var en hyggelig kar som bor i området som jeg bor i. Så da fikk jeg ordne denne. Så da er jo teknisk sett egentlig bare å teste sette i gang. Men før det. Ja. Trykk gjerne på liker. Abonner gjerne på kanalen min. Det er alltid hyggelig å få flere abonnenter. Vi skal se hvor vi kan få dette her, vet du. Men da tester vi Monkeyface. Skjønner veldig fin sånn fruktig smak. Den biter litt fra seg, jeg kjenner litt styrke på den. Men det er ikke sånn intenst, heldigvis. Om klart nå. Og der går den. Det er litt mer syrlig akkurat der. Men veldig god. Til å bare skal ha egentlig rundt, tror jeg har litt til 5000 Scoville units, så ble den bra seg litt. Ga litt hette. Kjenner på tunga. Kjenner faktisk på panna. Veldig greit i panna. Ja, det var fin da. Nå kraftigere enn jeg skulle tro. Bygger seg fint opp i munnen, tunga, begynner å kjenne ganske greit. Men det var fin den. Den stiger liksom baki her og fremover. Og rundt tunga stiger heten. Veldig god. Oi. Å ja, veldig god. Kan passe til alt mellom mat, den der. Veldig god tak, tror jeg. Men ja. Veldig god. Takk for at jeg fikk smake denne her. Sette pris på. Oi. Ja, den var varm. Bare kom med forslag. Nede i kommentarfeltet. På hva dere vil si at jeg skal teste. Så får vi se om vi får til det. Ha en fin dag videre.